Velkommen til Oslo Lufthavn, der vi har landet 10 minutter før tidtabell. Av sikkerhetsmessig hensyn ber vi sittende med sikkerhetsbeltet fastspent. Holde stolen på bordet i ladet posisjon, holde med skammen og nødutgangen, på håndbagasje samt mobiltelefon og annet elektronisk utstyr i flightmode inntil skittet med sikkerhetsbeltet slukket. Videre åpne bagasjehullen på sikkerhetsvis, slik at ingen bagasje faller ut. Og før du forlater flyet, bør vi ta deg en siste sjekk i settelommen og hattehullen, slik at du ikke glemmer en og ombord. Og røyking er ikke tillatt i oppmaktede røykeområder. Kapteinen og hans besetning håper at en behagelig flyreise med seg som står Alliance. Vi takker for denne gang, og på Åslandens syn. Welcome to Oslo, where you have landed 10 minutes ahead of schedule. For safety reasons, please maintain your seatbelt fastened. Keep seatbelt and table upright, the elements exit free of cabin baggage, and keep mobile phones and all electronic devices in flight mode, and the fasten seatbelt has been switched off. We ask you to open all the compartments carefully to prevent baggage from falling out, and before leaving the aircraft, remember to take a last look at the seat and seat pocket, and all the compartments so you don't. Smoking is only permitted in designated smoking areas. Captain and Miss Grove, we had a pleasant flight with SS Alliance. Thank you for flying with us today and we'll come back soon. Thank you and goodbye. Vi i SAS er opptatt av miljø, så hvis du ikke ønsker å ta med deg din brukte avis, kan du legge den på første eller siste seterad til gjenvinning på hånd. Takk.